Ja, jeg Pål Dag Line. Jeg professor og avdelingsleder ved avdeling for transplantasjonsmedisin ved Oslo universitetssykehus. Det litt drøye 400 personer på nyere, og ytterligere nærmere 100 venter på alle de andre organtypene. Ventelisten for nyretransplantasjon er økende. På de siste 10 år har den økt med 100%. Det er bare to måter å bremse økningen på. Det ene er selvfølgelig å drive forebyggende arbeid mot alle faktorene som utløser disse sykdommene. Men den andre måten er jo å få flere organer tilgjengelig for transplantasjon. CDCD betyr at man erklærer pasienten død når sirkulasjonen er opphørt. Dette er helt i samsvar med sånn man erklærer død vanligvis. Og etter at sirkulasjonen har vært opphørt i 5 minutter, så kan organdonasjon være mulig etter en helt spesiell protokoll og helt spesielle prosedyrer. DCD startet som et prøveprosjekt ved Oslo universitetssykehus, som pågikk i ganske mange år. Det ble igangsatt en evaluering i 2017, og siden det så har vi ikke kunnet drive med dette og vente bare på et vedtak. Hvis DCD innføres, så er det all mulig grunn til å tro at transplantasjonsaktiviteten vil øke med ca. 10%, sannsynligvis enda høyere enn det. Så det vil definitivt føre til at en rekke liv kan reddes som vi i dag ikke klarer.